Tony Chocolonely Almond Honey Nougat. Tony Chocolonely er et veldig populært sjokolademerke fra Nederland. Og som dere ser så har det et utrolig kult design. Som dere ser så er sjokoladeplaten litt tykkere enn normalt, og den har et utrolig kult, unikt design. Veldig god sjokoladesmak, smaker honning og mandel, minner faktisk litt om Toblerone.